med seieren i klasse C. Følt av Linda Nita Rypvik, som er eneste dame. Fikk en ordentlig leia. Nå er det noe vild banning inni den hvite hjelmen borte der, vet du. Ja, start nummer 162. Anders Garstein går inn som vinner av tredje hit-klasse. Følt av Kjell Otto Hansen. Og da Thomas Erlandsen inn til en tredje. Det er en måte å nesje i gangen.
Let's go.